Vi skal videre til neste matchball, og etter mange års tung rusavhengighet så greide nå Kjetil Rekdal nå nylig å legge snusen på hylla, men nå har han fått en annen ganske så usunn følgesvenn. Står jeg her da? Det ikke min. Snusfri, men ikke brusfri. Kjetil Rekdal innrømmer et alt for stort forbruk av sprudlende sukkervann. Det er for så vidt eneste uvan jeg har. Jeg spiser sjelden sjokolade og sjelden potetkull. Det er liksom brus jeg drikker litt for mye av. Det henger nok litt sammen med at du får litt sånn noe suget etter et eller annet, og det skulle jeg gjerne latt være. I korridorene på Color Line stadion står beviset stablet opp. Pære og ananasbrus fra en lokal fabrikant er favoritten. Jeg har jo drukket litt ananasbrus også under kampen, så det er jo ikke bare pærebrus jeg drikker, men det er jo flere som har kommentert dette, så det er jo sikkert en fin reklam for dem. Og favorittbrusa produseres til alt over mål i nabobyen Molde. De jubler over ha Kjetil Rekdal som levende brusreklame. Han har jo likt det i mange år, tror jeg, for han fikk noen kasser med oss, for han har vært på midten av 90-tallet når han spilte i Tyskland. Da fikk vi en liten takkekort fra han, hvor det står at han hoppet vi skulle lage den her i mange år. Det er pinnekjøtt og pærebrus som er mine favoritter, så jeg vet ikke hvorfor, men det har bare blitt sånn. Og disse bildene levner ingen tvil. Da AFK-spillerne jublet over kuppseier mot Stabæk på denne måten, var sjefen opptatt med noe helt annet. Altså, vi vet jo ikke hvor mye han drikker i løpet av en dag, men det er nok. Hvor bra er dette for kroppen? Nei, det er ikke bra i det hele tatt. Altså det... Colaen gjør at du drikker mye mer enn du bør drikke. Pærebrus, det demler du ikke. Nå ja, det stemmer vel ikke helt, Kjetil Rekdal, for også under kupptrekningen mot Odd virker du svært tørst.